Og han er en av, var en av veteranene i de som har arbeidet i kommunen, tilsatt ved kommunekassa i 1982. Og en god del av den tida som nestleder ved kommunekassa. Han har vært flyktningekonsulent. Han var helt sentral da kommunen gikk over i dataalderen. Han hadde et stort ansvar både i forhold til det og i forhold til mange andre områder. Fra juli i 2009 så ble han tilsatt som enhetsleder for en av de største enhetene, omsorgsenheten her i kommunen. Og det var det arbeidet han hadde nå da han døde brått på lørdag. Også i forbindelse med overformynderiet så har Nils Arne Østvold hatt en helt sentral rolle. Jeg har vært på reise, og jeg møtte nå Overformynderiforeningen i Norge, og de skulle ha et stort arrangement nå de tre dagene som har gått denne uka, og hvor også der var Nils Arne Østvold, som kasserer i den foreningen og medlem av styret, helt sentral. Det sier litt om den store respekt som Nils Arne Østvold nøt i forhold til det arbeidet han gjorde, til beste for alle som bor i Sørreisa, og utover det, alt som han engasjerte seg i. Litt paradoksalt at vi i dag skal behandle en sak i kommunestyret, hvor nettopp var Nils Arne Østvold sitt arbeidsområde, som vi da skal drøfte i kommunestyret. Vi takker Nils Arne Østvold for det han var for Sørreisa kommune og for alle som bor i Sørreisa, og vi minnes han i takknemlighet med ett minutts stillhet. Vær så god og sitt.